Kjære herrer, kan jeg få be om ro? Stille. Quiet, please. Stille nå. Det noe som skjer. Det sitter en på scenen der. Pianisten vår har begynt nå. Han fortjener å bli hørt på. Stille der, ikke bråk, ikke mas. En musiker I sin beste stas liker seg når publikum tyst. Så følg med, for nå de klar til dyst. Så klapp dem frem I lyset og hjelp dem I gang. Uten dem sto en sanger hjelpeløs med sin sang.